Se på den traileren. Den ganske rar. Ja, jeg blir ganske nysgjerrig da. Skal vi gå og se den sammen? Ja. Journey to the East. Det handler jo om oss. Om hvem? Om deg og meg. Om hvem du blir. Jeg skulle ønske du var virkelig. Men kanskje... Ja, det blir jeg jo på Caféteatret 23. September.